snakke om å tru. Og det nok heller tid for å innsjå et par ting. Ta for eksempel fra 14 år siden, hvor du ble født, hva tror du var det? Jeg sier ikke mer. Slutten av ditt liv at du glemmer med mitt nærvær, yes sir. For hvorfor tror du at jeg her? For å bli underholdt? Nei, for å bli forstått, ja. Vi må ta meg fra mitt ord. Læs jo din fars bord. Du skal bare tvert imot. Det din mor. Slikende gutt med min pensel. Denne polka, jeg heter Uveik Folka. Uveik Folka, og denne gleden og smerten i ditt liv. Og denne polka, jeg har aldrig nok av. Og denne sangen, når du kommer til denne sangen, skal du bli. Nei, nok av meg, la oss snakke litt om deg. Hva synes du om meg? Everybody's here, Reggie's here, it's sister Tina. Now it can she move to follow the hand in her too. Leg me chilly down.
Wow, det var Norges